Jeg har valgt å tolke alt jeg så. Det som fanget meg med den, er at jeg har et forhold til den. Den sånn typiske nattradion-låt som moderen digger. Så jeg forbinder den med henne. Og så synes jeg bare den er veldig bra. Kjære Sigvard, jeg liker deg veldig godt. Jeg skal gjøre en sang som jeg tinga på. Jeg hørte ofte på nattradioen, som mamma skrudde opp radioen ekstra høyt når den kom. Det var alt jeg så. Åh. Yes. Herregud, så fint. Det er veldig, veldig spennende at du skal gjøre den, altså. Sammen med deg og alle.